Da har vi oversikten her nå, så tar vi da 2A. Matematisk modell, la oss se på 2A. 2A, hvis x-en er det vi kaller Bernoulli-fordelt, når den har en parameter, da er vekta, formelen for vekta på den her, litt annerledes enn det jeg skrev i stad, så nå skriver jeg bare oversikt. Det er altså at denne p her nå er vekta, det er dersom x-en lik 1, og denne 1 minus p, dersom x-en lik 0. Altså, x lik 0 tilsvarer at pasienten ikke er frisk, og det er sannsynligheten da er for eksempel da 1 minus p. Og x lik 1 tilsvarer at pasienten er frisk, der suksessannsynligheten er da for eksempel 98%. Så hvis suksessannsynligheten er 0,98, da blir det 1 minus 0,98 som er 2. Så det var 2A. Formel. En gang til. Hvis er det oppgave 3, er det 2A du driver nå? Nei. Nei, nei, det er ikke oppgave 2A. Du ser at det her er, det er ikke oppgave 2A, ingenting med øvinga å gjøre. Det her er historiske data, det er ene punktet, men punkt 2A her nå, det er den. Så vi har matematiske formler, da har vi 2A-formelen, og så har vi 2B-formelen, og så har vi 2C-formelen, og så har vi 2David-formelen. Så vi skal skrive opp disse formene her nå, det er det som poenget er. Ingenting med oppgave å gjøre. Så da er vi ferdig med den. Det er denne karen her. Ok? Så tar jeg og skriver opp matematisk modell nummer 2 Bjørnar. Så matematisk modell 2B er at x-en er bind. Om den har np. Så den har 2 parametre. Og da ser vi at formelen der er. Den er komplisert. Og vi skal se litt på den etterpå. Er lik nx ganger p i xt ganger 1 minus p opphøyd i n minus x. Det er formelen når vi er her på tilfelle nummer 2 Bjørnar. Da er vi her, matematisk modell. Da har vi altså vekta p oppgitt ved en komplisert formel og ingen tabell med tall. For tabell med tall, det var den første metoden å gjøre på som vi har holdt på med frem til nå. Så det er 2 hovedmåter å finne vekta p av x på. Det ene er som sagt de historiske data, og da snakker vi tabell med tall. Mens her er det matematisk modell, og da snakker vi formel. Så er det noe som heter hypergeometrisk. Også den hopper vi litt over, for den er ikke så viktig, men det er nok sånn at det er Poisson. Så jeg hopper over den der, så er hypergeometrisk. Den står der, men vi skal hoppe over den. For den er ikke så mye brukt, men jeg sier det for at dere skal se det totale verdensbildet. Så da går jeg over fra å hoppe over 2C og går bare direkte på 2 David. Så har jeg 3C da her nå, er 2C mener jeg sånn. Da skriver jeg her, X er hypp. Så dropper jeg den. Og så er det 2D, er at x-en er utstyrt med det vi kaller Poisson-fordeling, og da er det 1 parameter lambda, og formelen da, skal bare skrive den opp nå så du har den, p av x lik x, er lik, og så er det denne formel. Lambda i xt, x-fakultet, oi sånn, gange e opphøyd i, minus lambda. Og lambda, hvor lambda ofte er en rate. For eksempel, dere som er logistikere, det kan være antall biler som passerer i timen gjennom en hovedvei. Typisk problem for logistikere. Hvor mange fly er det som lander på en flyplass i timen? Det kan være typisk. Hvor mange ulykker er det per år i et ulykkeskryss? Jo, det er frekvensen eller raten. Og i slike sammenhenger så bruker vi ofte den der. Og så er det noe som heter normalfordeling, men den er kontinuerlig, ser dere. Og det skal vi vente med, for det er et eget kapittel.
Så det er et eget kapittel for kontinuerlig, det betyr glatt. Så se her, folkens, bare for å få litt oversikt. Denne karen her, ser vi, har to parametre, N og P, der P, hvor, kan dere skrive det opp da, bare, der P er lik suksesssannsynlighet, sannsynlighet, og N er lik antall forsøk. Det her, og da ser vi her nå, ser dere at det er en sammenheng mellom disse her? Ser dere at det er en sammenheng? Bernoulli, da gjør vi bare ett forsøk. Kun ett forsøk. Ser dere det? At her gjør vi bare ett forsøk. Vi bare sjekker en pasient og ser om den pasienten blir frisk eller ikke. Så vi ser på en trekksituasjon. Mens her har vi Nils antall forsøk. Så dette her er Nils antall forsøk, så dette her er egentlig en generalisering av den der. Her ser vi på ett forsøk. Hvis vi ser på generalisering og ser på Nils antall forsøk, så kommer vi hit nå. Ok, da har vi gitt den oversikten der. Da foreslår jeg at vi går tilbake til det vi skulle starte med i dag. Oi, sant. Og det er på side. Går vi tilbake på side 142 og tar Bernoulli-fordelingen. Det vi nå skal gjøre er å ta denne her. Alle sammen slå opp på side 142. Og før vi gjør det, så se på følgende ting. Vi har nå, ferdig med den her, den har vi definert. Det er den mest fundamentale. Så Bernoulli-fordelingen, som ser slik ut, det er det mest fundamentale, for da ser vi på ett forsøk. Og det er på en måte litt enkelt, for det er enten frisk eller ikke frisk, det er ja-nei. Så det er en ja-nei-situasjon. Ja-nei-situasjon. Den definerte vi i stad og er ferdig med, og det skriser vi inn på den blanke siden her nå, som dere så, mellom innoverflatengelsen og den der. Så vi skriste den inn her. Så da er vi ferdig med det vi kaller 2A. Det er det mest fundamentale. Mest fundamental. Mest fundamental. P av x. Når vi sammenligner med den der, for den der er litt mer generell. Men det er den fundamentale, den der vi starter. Så da er vi ferdig med den der. Det er 98% sannsynlighet for at pasienten blir frisk, og 2% sannsynlighet for at pasienten ikke blir frisk, det er den fundamentale. Så går vi hit og sier at, ok, nå har vi, la oss si at vi har 15 pasienter. Og hva er sannsynligheten for at av 15 pasienter, så blir 13 frisk, for eksempel. Av 15 pasienter, hva er sannsynligheten for at 13 blir frisk? Ja, men da bruker vi den der, for da snakker vi om flere forsøk. Og nå skal vi utlede den der, og vi slår opp på side 142, og vi tar oss en minipause fra nå.